Er du usikker på om du jobber for mange timer i døgnet, eller om du får rett betalt? Fellesforbundet verner om akkurat dine rettigheter. Som medlem kan vi hjelpe deg med å få både riktig lønn og arbeidstid. Vi vil se til at både du som er ansatt og bedriften skal føle dere trygge på jobben. Ta del i fellesskapet. Meld deg inn på fellesforbundet.no.